Å holde det rent I naturen, altså forsøpling, det så unødvendig. Jeg har nesten ikke ord for det. Det å kjenne at vi med og bidrar på noe som viktig I samfunnet, altså det reelt, det tror jeg det viktigste. Den her kassa, ja, den sto oppe på berget her. Veldig pent. Tydeligvis så trengs det. Vår kamp på en måte å motivere der og da, og gjerne planlegge noen dager I forkant. Oppmuntre til å være med, og at vi på tilbudssiden når de klare. Det jo det som fokuset vårt. Om det en time, eller om det to timer, eller en full dag som, hva skal jeg si, som har et annet innhold enn en rus, da. Nei, det fint her. Det ikke fint å komme og se på sjøen, da? Jo, kjære deg. Det å sitte ute I skjærgården, legge inntil på en strand, ha med kaffe, ha med rundstykker, det gir noen sånne øyeblikk, da. Det viktig å få gjøre noe sammen med folk som klar I toppen. Det har alltid vært veldig aktivt. Da det en veldig stor overgang for det å sitte bort på et hjem for misbrukere, da.